Hei sånn, og velkommen tilbake til min kanal. Det er en stund siden jeg filmet en video nå, så i dagens video tenkte jeg bare å vise dere hvilken plante jeg har kjøpt i juni. En kjapp liten video for å få i gang filmingen igjen. Men før jeg starter å vise hvilken plante jeg har kjøpt i juni, så gi gjerne videoen en tommel opp, kommenter og abonner, og gjerne skriv i kommentarfeltet hvilken plante dere har kjøpt i juni. Så i juni så har jeg kjøpt min første Monstera Deliciosa. Det er en plante veldig mange har, men jeg var litt sent ut med å kjøpe. Det er en kjempefin plante som jeg håper blir veldig stor. Så den har jeg kjøpt i juni. Jeg har også kjøpt den her. Det er en Canna Lilje. Det er egentlig en uteplante. Som dere ser så har den veldig fine mørke blad. De nyeste skuddene er grønnere i fargen. Og så får den oransje blomster. Jeg har også kjøpt den Hoyaen her i juni. Det er en Hoya Australis Lisa. Den står i et vindu, så den får ganske mye lys. Den får litt direkte sollys på morgenen. Og det kjenner ut som den liker. Og så letter jeg den tørke godt ut mellom hver vann. Jeg har også kjøpt den Aglaonemaen her, eller sjamanstrøssen. Det er en white lipstick. Jeg synes den har en veldig fin grønnfarge. Litt sånn limeish farge, kanskje. Den her letter og tørker veldig godt ut mellom hver vanning. Den tåler å gå en liten stund uten å bli vannet. Ja, den marantaen her kjøpte jeg på Bakklandet Blomster i Trondheim. Det er en kjempefin liten butikk med kjempekoselige ansatte. Så jeg anbefaler absolutt å sjekke ut dem. Her er en Philodendron Narrow. Det var en stund siden jeg kjøpte den her. Men den har måttet ha bodd til søsteren min, for jeg ikke har hatt plass til den. Men nå har den endelig fått flyttet inn til meg. Altså, se på det bladet her. Den siste planten som jeg har kjøpt i juni, eller jeg tror i alle fall den siste, det er en lipstick plant. Det vet jeg ikke hva den heter på norsk, men sikkert leppestift plante. Grunnen til at den heter lipstick plant, det er fordi at den får blomster, som ser ut som leppestift da. Det var det. Så det var all planteinnkjøpet min nå i juni. Takk for at dere så på. Jeg håper dere likte videoen. Følg med på neste video, for den gleder jeg meg virkelig til å legge ut. Snakkes i min neste video. Ha det!